Hvordan føles dette? Er det greit? Her er deilig. Er det deilig, da? Ja, full kontroll. Skal vi til nyttjøter? Ut nummer 19, Andre Almedal. Inn nummer 95, Maren Hagfors. Er det ferdig nå, er det ikke det? Ja, burde det ikke være, da. Ja, ja, ja. Jeg er helt enig. Ja, full kontroll fra start til slutt. Ja, så er det en liten ferie etter det, eller? En liten ferie, et par uker ferie. Ja, par uker ferie og en liten fest, ja. Ja, det må være lov, tenker jeg. Ja. Det var litt... Fantastisk sånn! Ja, for Inge. Løp da. Yes. Kristian. Da går vi denne EM-pausen i møte. Med seier over LSK. Ja. Det begynner å bli en stund siden sist. Godt mulig, det. Det er ikke helt de tallene der, men det var utrolig gøy med å avslutte med en meget god prestasjon. Gøy å avslutte med 3 seire på en uke. Det er jo gøy. Videre i cupen. Innta fjerdeplassen etter en solid prestasjon. Så det var utrolig gøy. Ja, nå er det jo noen av jentene som også skal ut på landslag. Ja. Og spille der. Det blir veldig spennende. Ja, det blir spennende. Så særlig så Sunniva med A-laget til England. Ja, altså det er jo flere som skal på. Skal du ha brillene på? Det er flere som skal på EM-samling. Så det var det Sunniva og når de på jenter 19 år. Så det blir jo veldig gøy å følge de da. Se hvor langt de kan komme. Jeg tror jo Sunniva og A-landslaget har jo meget gode muligheter i år. Nå skal jentene få en god, velfortjent ferie. Og så skal vi se om at vi ikke kan skape mye energi og mye krefter til å avslutte siste halvdel av sesongen med stil, for det er veldig stor tro på. Vi er jo normalt sett et høstlag, så da er det jo gøy at vi henger så godt med etter vår sesongen. Ja, men nå er det noen andre som krever oppmerksomheten din. Ja, Ivri. Ja. Finner du noen ball, Amanda? Ja. Få god sommer, da. Takk, jeg ligger så. Ja, takk. Fantastisk å avslutte med beste prestasjonen i år. Meget, meget bra gjennomført kamp. Og start til slutt. Nå gjelder bare å huske dere som skal få samling nå, at dere skal må restituere godt. Så dere ikke får noen skader. Resten. I morgen er vel det eneste dagen som er lov å komme litt sånn små og sjekke ut. Nå har du sagt det! Jeg er helt nødt til ansvar. 1, 2, 3, nå!